programmet. Det er en litt jamspilt affære. Knep en favoritt, to perletyr sammen med nummer 9 Øndalsram. Vi har ca. 100 meter til start. Da er vi i gang med tredje løp ved V5As tredje avdeling. Gått i gang to perletyr, seks friggeballer. To perletyr får over seg seks friggeballer, mellom der også fire varigriga. Fire varigriga så til føring for utvendig seks friggeballer. Deretter nummer to perletyr, galoppet det for nummer fem Skarstapia. Fire vargeriga får nærmest to perletyr, deretter seks friggeballer som utvendig har nummer 9 Øndalsram. Fire vargeriga fortsatt i føring, da nærmest to perletyr med som tredje hest seks friggeballer. Fram mot passering første fem med Simen Jessen. Fire vargeriga gjør det på 35 blank. Fire vargeriga da, med to perletyr i rygg, opp utvendig en Husan Lyne, med som tredje spinnerspor nummer seks friggeballer, som utvendig har 9 Øndalsravn. Fjerde spinnerspor, tre Marion Best, som utvendig har 10 Banggutten. Deretter har vi andre spor, nummer 7 Lånesnippen, i tredje spor 8 Tangentinn, som med seg har nummer 5 Skarstapia. 9 Øndalsravn tar sats via tredje spor, får med seg nummer 8 Tangentinn ut mot siste borte. Fortsatt fire vargeriga, har nærmest en Husanlyne, deretter ut i andre utvendig med to perletyr. Fram mot posering første tusen med fire vargeriga som trykkes av en Husanlyne. Første tusen er gjort på 34,3. Fortsatt fire vargeriga, har utvendig en Husanlyne. I andre utvendig to perletyr som innvendig har seks friggeballer. Deretter utvendig ti Bangguttene. Det blir ikke noe spesielt bakfra for 9 Øndalsravn, 8 Tangentinn. Inn mot siste sving av Simen Jessen. Fire vargeriga, har lengden til nummer en Husanlyne, to perletyr. Fire vargeriga, godt gående inn i siste sving. Svinger ut mot oppløp, gjør nummer fire vargeriga. Simen bremset Jessen. Ut i oppløp da, fire vargeriga har en pålengda til nummer 1 Husanlyne, to perletyr. Bakfra det ingen som kommer noe spesielt fort, det fire vargeriga, nærmer seg gjør nummer 2 perletyr. Fire vargeriga, to perletyr, har en lengde eller to fram. Bakfra også nummer 7 Lånesnippe, men det går mot Simen bremset Jessen. Fire vargeriga fra startemålet. Fire vargeriga foran to perletyr, opp på tredje med nummer 7 Lånesnippen. Ja, seier til fire vargeriga i V5-3. Simen Bremseth Jessen, alle hester gikk bra fra tet, og det var lenge siden vargeriga vann sist. Absolutt, det var det. Dette var karrierens andre seier, men prestasjonen i dag den var fin. Hesten så fin ut hele veien. Han fikk gjøre 34. Første tusen Joma Blekkan var oppe på utsiden og trykket ordentlig ned den siste langsiden med Husanlyne, som til tider slet litt med travet. Den ble trøtt. Blekkan kjørte for tidlig der. Bare ok avslutning her av perletyr, som aldri fikk ordentlig opp farta. Spørs om løpet var litt for kort til den. Det var en fin vinner her. Fire vargeriga. Simen Bremseth Jessen, han gjør det stadig bra. Vi skal få plakaten. Fire vargeriga. Vinner odds 10,9. Vinner foran to perletyr og 7 Lånesnippen. V5-spillet går 9 underkant av 6 ganger opp til 626 kroner. Og tiden 1.33,7.